Nu har batteriet var ødelagt, så det har jeg tatt ut. Klart jeg har trikset til her med det batteriet jeg hadde. Og så kjører motoren med ingen lekkasje. Det går silkemykken av motoren, nydelig gang. Det går så flott. Det er jo litt skittende motorer, når jeg tenker motorvalg. Det er masse sånne barnåler når jeg står i vinter. Du ser. Her, den frontruta her er helt ny. Den ble skiftet. Det er bare et halvt år før den blir avrigget seg. Du ser inn i. I den kjempefine interiøret. Det eneste er at den er slitt. Her er den slitt litt. Ellers er den helt fin. Der sporet. Nå går jeg inn og så. Var fint. Varmeapparatet. Helt kjempeblåsende luft. Sigarettenneren virker den, jeg har sikkert aldri brukt noe røyk. Ellers rundt her er jo bilen fin, det er jo en absolutt en bil verd å ta vare på. Får vi se. Ja. Men nå ser jeg. Kløyten. Her, den står med over halv tank med bensin. Ellers så kan vi gå og se bak. Bare opp bakdøra. Her, det ser nesten ikke ut som den er brukt bak i haktehylla. Jeg går bak. Jeg skal ta og åpne koffertlokken. Sånn. Baklysene i orden. Jeg klarer ikke å filme under, men den er helt gull og god under, det vet jeg. Her ligger det ene sommerdekket. Sommerdekket, det ligger de andre ligger inne i garasjen. Se hvor fin den er her i. Overalt, ingenting som er en flekka eller skrap eller noe. Helt fin. Her. Mange biler som er ett år gammel er mye, mye styggere enn det her. Den her som er 28 år. Mye barnåle står der i vinter. Nå må lyset der i orden. Skal vi se. Vinklys. Her. Vinklys her. Blinklys der, og blinklys her. Ja, da lyser den der. Det er egentlig en perle til å være en bil som er 28 år gammel. Den er absolutt verdt å ta vare på. Jeg orker ikke. Her, se her inni. Se inni hvor fin den er inni. Her er det ikke noe.
ingenting som ruster nå. Den er så fin. Soltak. Det er sikkert aldri heller brukt. Motoren går veldig fint. Og mønster på dekkene. Se hva som ser på dekkene. Se jo inn i det her. Nok av rust. Kanalene har tilsikker rust. Ja, som sagt, her er en perle av en bil. Den var så gammel.